liksom soft innført I Europa uansett med tanke på utlandsreiser at det Ja, og det jo klart at jeg introduserte et begrepspar for et år siden I forbindelse med den kronikk jeg skrev, så at vi må skille mellom koronapass og passerseddel. Koronapass, det krysser grenser, så som en innlands vil jeg kalle det en passerseddel. Mm. Et passerseddel, altså du må ha det for å passere innlands. Det lite vi kan gjøre egentlig med hva andre land krever at du skal fremvise for å komme inn der. Men da kan vi jobbe på EU-nivå, og opprinnelig så det jo friferdsel innad I EU, så man skulle jo kunne tenke seg at det en av de fire friheter, så at den jo på sett og vis da fjernet med dette her. Men innlands så må vi jo holde på å si, ta stilling til hva det vi gjør der, greier vi å sette folk opp på den måten, vil vi greie å få den tankremmen tilbake I tuben, vil vi gjenetablere det tillitsbaserte samfunnet på den måten der, altså sånne type spørsmål. Det veldig alvorlige ting man begir seg ut på hvis man gjør det. Det ikke sikkert at det så veldig lett også å komme seg ut av det igjen, og man gjør noe med befolkningen sin, og man skaper kanskje også en helt nye politiske realiteter, ikke sant? Og det det samme omtrent som den diskusjonen av naturlig immunitet også som vil oppstå. Det vanlige å tenke seg at når man blitt smittet av noe, så har man naturlig immunitet for lenger enn 6 måneder antageligvis. Altså, alt tilsier at det veldig, veldig mye lengre. Hva det vitenskapelig I å da ha et sånt pass som ikke reflekterer det, for eksempel? Men jeg tror det mye påvirkning fra hva som skjer I utlandet, da. Ikke bare fra europeiske land, men også USA, hvordan de sånn. Vi ser det her med å ha naturlig immunitet, plutselig bare verdien av det bare minsker og minsker, at du kan ha det liksom vaksine, antall vaksiner du kan krysse. Ja, det klart at USA jo et vaksineland, ekstremt vaksineland, ikke sant? Det jo et nesten en, ok, så det et slags veivalg, ikke sant? De tar langt mer enn oss. Og jeg, personlig så det sånn at jeg for gode vaksiner og mot dårlige, altså, ikke sant? Som de aller fleste her. Eller hvor det nødvendig eller ikke, altså alle sånne type spørsmål, så har jeg var intervjuet I Aftenposten hvor jeg ble spurt med vaksinert, så at, men det spørsmålet jeg ikke svarer på. Det god grunn til å vaksinere seg, men jeg synes ikke vi skal stille hverandre spørsmål, for jeg mener at det fortrolig informasjon. Jeg mener at det nettopp ikke sånne spørsmål vi skal stille hverandre, ikke sant? Det et forhold mellom meg og min lege, ikke sant? Man sier jo ristende på det, altså, fordi man kan plutselig bli plumpt spurt om det liksom, på arbeidsplassen. Ja, og jeg mener jo at det jeg synes ikke vi skal stille hverandre det spørsmålet, nettopp fordi det fortrolig personinformasjon, altså, ikke sant? Og jeg synes vi skal anerkjenne at det et personlig valg, for det betyr at folk kan jo en hel rekke sykdomssituasjoner som også fortrolige, som berører det spørsmålet der. Og derfor så synes jeg at det kanskje ikke, og det også et problematisk side ved det passet, ikke sant? Altså, den type informasjon må den enkelte holde seg til, og da vil vi slutte å stille spørsmålet I media også sette folk opp mot hverandre, ikke sant? Altså, det prinsipielt fra min side, sier ikke noe om et syd på vaksine, men det prinsipiell holdning, vi bør unngå det. Så det jo, dette gjør noe med oss, og det jo interessant, det bare midlertidig gjør noe med oss, eller mer permanent? Ja, hva tror du da? Altså, jeg tror ikke, det jo ingen som har utviklet seg tilbake til noe, så vi utvikler oss fremover, og vi utvikler oss på bakgrunn av de erfaringene vi har med oss. Så det jo at noe gjør det med oss. På mange måter så vil jo den interessante diskusjonen nå bli, hva slags samfunn ønsker vi, hvordan skal Norge være, og jeg mener hvis de etablerer et koronapass nå, så blir den diskusjonen enda mer alvorlig, og det veldig mange mennesker nå fra politisk hold, politiske kommentatorer, som tunge stemmer innenfor medisin og smittevern og sånt nå, som peker på alle mulige problematiske sider ved dette her. Og det å sette mennesker opp mot hverandre på en sånn synlig måte, det gjør man ikke ustraffet. Da skjer det ting. Det ikke noe tvil om det. Det å frata mennesker rettigheter I et demokrati, når det egentlig ikke har noe for seg,
det irrasjonale I det. Ikke sant? Hadde dette vært Ebola, ikke sant? Mm. Så hadde det vært noe helt annet. Men du hadde ikke tenkt noe særlig statlig kampanje antagelig selv, ikke sant? Det en helt annen dødelighet. Så det litt sånn spennende å se om de, jeg håper å si, regjeringen nå greier å ta inn over seg de stemmene som kommer nå, som peker på alvoret. For grunnlaget for koronapass nå at vi har en 10-20% av befolkningen som ikke er vaksinert. Det kjenner jeg ikke tallet, det vel ikke 20, det vel man snakker om 10% kanskje. 10%. Men jeg snakker vel kanskje om, hva det, 350 000 mennesker eller sånt da? Kanskje under 10%, 350 000 mennesker. Og da det liksom, skal vi si, argumentasjonen at det ikke nødvendigvis, ja, det går så fort her, sånn at vi var innom innledningsvis, liksom, hva det presses på forandrer seg nesten fra uke til uke, måned til måned. Det, ja, det handler ikke om smittevern, for det har vi innsett, så ja. De smitter videre. Og selv om du da ikke lar de uvaksinerte komme på en bestemt bar, så vet vi at om de bare er vaksinerte, det jo Louise, ikke sant? Ja. Hvor alle var fullvaksinerte og ble smittet, så vil si at da smitter de hverandre der, og så møter de folka på matbutikken, for der må du uvaksinert få gå. Ja. Så har ikke noe å si. Så du gjør ingenting for smittevernet. Nei, men da det for å beskytte de uvaksinerte. Nei, for derigjennom beskytte helsevesenet. Og da må vi, sånn som Raymond Johansen har sagt det, for jeg synes Raymond Johansen har vært en ganske spennende stemme I det siste, fordi han har skrevet kronikker. Han har politikere som har skrevet kronikker, og gått ut og sagt at, og nettopp han ønsker ikke den, ønsker ikke den, den utviklingen av, av samfunnet, og det veldig mye annet vi kan gjøre I stedet, uansett. Og det han sagt, det virkelig sånn? At den belastningen dette eventuelt er noe helsevesenet ikke greier å håndtere. Gi meg tallene igjen, ikke sant? Det virkelig det? Og så skal vi jo være klar over, som også Henrik Vogt har pekt på, som har vært en veldig aktuell stemme da, at det foregår jo, det mange kamper som foregår her, ikke sant? Og interessekamper som foregår også innad I helsevesenet her, som kan se at de også kan ha noe å hente på den diskusjonen. Men det virkelig sånn at vi ikke håndterer den sykdomsmengden der? Da må vi kanskje gjøre noe med helsevesenet. Opprinnelig så har vi en pandemiplan I Norge som går tilbake til 2014. Mm. Vi har vel ikke vært på 10% av det den planen opprinnelig sa at dette skulle vi greie å håndtere. Men det, ikke, det kapasitet høye. Ja. Men vi har ikke bygget opp den kapasiteten. Nei. Så frustrasjon til mennesker jo helt irrasjonelt, som en rekke har pekt på I retning av de uvaksinerte. Man kan selvfølgelig være uenig I valg og sånt. Men den frustrasjonen skal et annet sted. Men har taktikken vært å snu fokuset vekk fra det som har vært liksom, kjernen av problemet her, nemlig helsevesenets kapasitet? At man har greid å vende liksom blikket? Ja, det spørs hvem man mener, hva man ikke sant? Det veldig vanskelig, jeg prøver ikke å krype inn I folks hoder, det vet jeg ikke om det har vært noen taktikk der. Men det har I hvert fall vært en utvikling. Men jeg har savner nok politikere som, jeg synes som da Raymond Johansen har sagt at, vent nå litt, ikke sant? Det irrasjonelt å ta ut dette mot de som har valgt å ikke vaksinere seg. Dette I så fall et kapasitetsproblem I helsevesenet, og da kan vi jo se at ja, I 2014 så signaliserte vi at dette den kapasiteten vi skal ha, vi ikke I nærheten av den kapasiteten, og det det som problemstillingen, og vi må rett og slett ha et helsevesen som tåler et åpent samfunn, og I et åpent samfunn kan det bli smittet av sykdom, og når smittefaren såpass, altså når sykdomsfaren såpass liten som den nå, omikron, ja, mye smitte med lite sykdom og lite innleggelse og intensiv og død og sånt nå, da må vi ha et helsevesen som tåler det, at vi ikke må stenge det. Da blir det jo, som noen har pekt på, vi ikke et samfunn med et helsevesen, vi et helsevesen med et samfunn. Yes. Det å spenne kjæra for hesten, ikke sant? Mm. For det liksom det jeg også tenkt på, at hvis terskeren for å låse ned landet I fremtiden på 200 innleggelser, hvis vi skulle få en parallelt virus, et virus vi ikke kjenner så godt til, som har kanskje samme skadeomfang, så stenger vi ned samfunnet på 230. Ja, så problemet jo selvfølgelig, hva gjør vi I høsten 2024, hvor den nye sesonginfluensaen kommer, og så skal du fortelle politikere, nå fra 1. november til 1. mars skal det dø 1000 mennesker. Ja? Mm. For det det gjør. Hva har du tenkt å gjøre? Og for 2 år siden, så ville, eller 2,5 år siden, ville svaret vært, hæ? Gjøre hva da? Dette sånn der. Mm. Så det som problemet nå at det kan plutselig få en politiker som tenker at, ok, jeg må gjøre noe. Jeg får det spørsmålet nå fra en journalist. Mm. Så nå har vi har med oss noe som tilsier at jeg må gjøre noe med dette her. Det ikke sikkert du kan gjøre noe med dette, men I hvert fall vise at jeg har gjort noe.
Det ikke sikkert det jeg gjør har noen innvirkning på det. Mm. Og da jeg frykter at jeg kanskje skal stenge ned litt, eller stenge noen barer, eller altså, ikke sant? Altså, stenge noen barneidrett, eller kanskje ha hybridskole, eller altså, ikke sant? Vi begynner med sånne ting, fordi vi har gjort det, fordi gjort noe. Hvis media går på politikere, så er det ganske vanskelig å være politisk. Nei, altså, det dør 1000 mennesker hvert år av sesonginfluensa, og sånn er det. Mm. Det er nok vanskelig budskap for en politiker om et år eller to.